Hallo folkens, og velkommen tilbake. I dag så har jeg noe jeg må innrømme til dere. Grunnen til at jeg lagde videoen på Dennis, er fordi han knullet samboeren min. Grunnen til at jeg lagde videoen på Truls, er fordi han knullet samboeren min. Grunnen til at jeg lagde videoen på Nora Mørk, er fordi hun knullet samboeren min. Grunnen til at jeg lagde videoen på Nordic Screens, er fordi det knullet samboeren min. Genialt! Dennis har funnet sannheten, og all ros til han. Jeg vet at det er jævlig kleint at jeg må forklare det her sånn i detalj, så å si. Men uansett da, for et par år siden så var jeg og samboeren min i et sånt såkalt åpent forhold, eller liksom fuck friends. Det vil si at vi holdt på med hverandre, men vi rotet også rundt med andre. Samboeren min endte opp med å da ha sex med en kompis av meg, noe jeg omtalte som utroskap. Jeg synes det var liksom et brudd på regelverket. Men uansett hvor mye jeg skulle ønske at det var sånn, så har jeg og Dennis aldri vært venner dessverre. Vi har møttes en gang, eller to ganger da, med tanke på rettssaken. Men likevel så prøver Dennis å bruke det her mot meg. Jeg sa til var en pikksugende hore. Jeg sa det en kveld. Men jeg håper at dere vet at jeg sa ikke det bare helt uten videre. Var utro mot meg for cirka 3 måneder siden. Jeg skal ikke si hvem eller noe detaljer rundt det, men hun var utro. Personen jeg snakker om i det klippet her er ikke Dennis, og tro meg, hadde det vært han, så hadde dere faen meg fått høre det. Likevel så tolker han seg frem til at det må handle om han. Men Dennis, ikke sant? Ikke alt handler om deg. Jeg vet at du liker å anse deg som universets midtpunkt, noe som kanskje understrekes av coveret på boka di, og det at du går rundt på byen og omtaler deg selv som Norges største YouTuber. Men dessverre er du bare en av mange. Jeg fant dritt på deg, sånn som jeg har gjort med en haug av andre YouTubere, og så har jeg gått ut med det. Og hvis du hadde gjort 5 sekunder med research på siden Oddshot, hvor du fant det første klippet, så hadde du kanskje fått med deg det klippet her også, som vi har valgt å ikke slette. I love that quote. I know I was shit, but he wasn't better. I gotta be honest, I did horrible, but yeah, he was worse. Spank, jeg vet du liker det. Ok, la oss alle løpene. Men igjen da, jeg gjør det jo bare hvis du sier nei, siden jeg liker å voldta små gutter. Det er sånn at han var yngre enn meg, han var faktisk på grensen til 17, så det var nesten voldtekt. Er du norsk? Nei, litt. Ja, jo. Røsjere. Uffe meg. Ikke fisk. Så her snakker hun om hvem hun lå med da, og er du på grensen til 17? Dennis, fordi vet du hva, det var jeg ikke klar over, men da må jeg beklage så mye, fordi hvis du er 17, så gir jo aktivitetene dine så mye mer mening. Jeg legit beklager, hun lurte meg straight up, og jeg synes helt ærlig, det er skikkelig kjipt at hun gjorde det der. Jeg hadde aldri gjort noe sånt. Dude, det går fint, vi var ikke sammen engang på det punktet, men å late som at du har blitt lurt inn i noe, for så å prøve å håne meg for det. Ja da, Dennis, du har alt på det rette. Men bitterhet, som Dennis snakker om her, har det vært mye av i den saken her. Januar 2017 så tok Dennis kontakt med meg, hvor han ba meg om å holde Prebz og Dennis utenfor drama. Han prøvde også å rævskikke meg, men ja, uansett da. I januar 2017 så var videoene mine så uskyldige at de hovedsakelig gikk ut på å kritisere hvor kleine enkelte YouTube-serier var. Senere da jeg avsluttet Truls for AIPedo, så begynte plutselig Dennis å gå betydelig hardere til verks. Han har selv innrømmet at han har prøvd å kontakte YouTube for å få dem til å ta ned kanalen min, og han har også avsluttet samarbeid med andre YouTubere som bare har hatt meg med i en video. Det her er altså lenge før jeg lagde en video om han. Og så er det sikkert noen av dere som tenker sånn at, ja, men det gjorde han jo sikkert bare fordi innholdet ditt var så upassende. Men hvilke type mennesker er det som prøver å sensurere over avsløringer om pedofili? Altså, Truls prøvde, og Dennis prøvde. Og da er det jo enda mer uheldig hvordan du etter alt det oppstyret her sitter igjen med 7000 kroner. Og ja, sa jeg 7000 kroner. Det stemmer det. Fordi det er noe hverken Dennis eller media er så glad i å snakke om. Men Dennis fikk en erstatning på 140 000 kroner, ikke sant? Men så måtte han betale 133 000 kroner til advokaten sin. Så 7000 kroner i pluss. Der fikk du virkelig sendt et signal, Dennis. Og ja, jeg vet at Dennis prøver å overbevise media og barnefansen sin om at det her ikke handlet om penger, men at det handlet om å stoppe en trend. Først og fremst så finnes det ikke noe expose-trend i Norge. Jeg er exposing i Norge. Æsj, vet du hva, det var mer cocky enn Dennis. Sorry for den. For det andre så er det åpenbart at det her handlet om penger for
Dennis. Og hvordan vet jeg det? Jo, fordi dersom det her ikke handlet om penger, så hadde Dennis i sin første video gått ut og sagt at all gevinst går til veldedighet. Men det ikke noe han har gjort før nå nylig, hvor han plutselig innså at «Ei, det ligger ikke noe penger i søksmål mot ungdom». Så all ære til Dennis, som så snill og grei at han gir alle sine 0 kroner til veldedighet. Du en skikkelig helt, du, Dennis. Og det jo enda mer heroisk hvordan Dennis har gått så hardt inn for å få alle kidsa til å slutte å kritisere og joke om han, med å true dem med søksmål. Her en samtale Dennis har hatt med en 17 år gammel kid som bare har mimet rundt på YouTube og Facebook. Helt uskyldige jokes som Dennis blir så solgt av at han truer med søksmål. Han oppfordrer til og med den kiden her til å slette YouTube-kanalen sin, sånn som Shitpost, en annen ung YouTuber som Dennis også truet med søksmål. Og dette her bare en av veldig mange som har blitt truet med søksmål om de ikke fjerner jokes om saken som de har postet rundt på sosiale medier. Så når Dennis kontakter ulike folk som han tror har vært kildene mine, så spiller det ikke noen rolle hva de svarer. De kommer til å svare nøyaktig det han ønsker at de skal svare, fordi hvis ikke så risikerer de jo søksmål eller grov tøysing. Likevel det hysterisk hvordan Dennis har kommet i kontakt med en jente som han tror har vært kilden min. Dennis vet altså ikke hvilken jente det snakk om engang, noe han innrømmer veldig tydelig her, samtidig som han kommer med en liten trussel da. Ja, jeg hørte noen rykter om at hun hadde blitt tilbudt en VU, men da jeg kontaktet henne så hadde hun ikke noe særlig å si på det, så da la jeg hennes sak til siden. Men prøver du å fortelle oss at det har vært en bredere sirkulasjon av VU, Dennis? En annen veldig interessant sak som Dennis prøver å dra ut av kontekst, hvordan jeg angivelig visste at meldingen med Ida var fake. Da jeg ble tilsendt bildet og infoen, fikk jeg flere til å prøve å ta kontakt med Ida, til og med venner av henne. Hun ignorerte alt, akkurat som den første kilden sa at hun kom til å gjøre, men etter hvert så fikk jeg kontakt med en fyr via han moderatoren min, som mente at han hadde info. Han var åpenbart en tilhenger av Dennis, og konkluderte på stedet med at alt var fake. Han hadde også lyst til å kontakte Dennis for å gi han infoen. Den infoen jeg fikk fra han var altså verdiløs, i motsetning til personen som faktisk hadde samtalen, som en tidligere venn av Ida. Videre prøver Dennis også tvil rundt troverdigheten til en av jentene i Skype-saken, med trykk på en av kildene de andre jentene han ikke så interessert å snakke om. Men altså, det han bevisst velger å unnlate da, at hele den der greia med at hun liksom gal, det en joke. Tingen at da jeg var kompis med Truls, så fortalte han meg at «Åh, du kan ikke stole på henne, hun har gått rundt og sagt at jeg har prøvd meg på henne». Så da tenkte jeg sånn at «Åja, ok, men det høres jo litt sketchy ut, hun nok sikkert bare en sånn gal fan». Men så fant jeg jo plutselig ut at «Ei, Truls hadde prøvd seg på henne». Uten at jeg skal gå for mye inn på det, så vet jeg at Truls skyldig i denne saken her. Jeg vet at dette her riktig, og altså at informasjonen som Tappelina har kommet med riktig. I tillegg dette en sak hvor jeg sjekket med tre andre om det hun hadde sagt samsvarte, men hva vet nå jeg, de sikkert gale og utilregnelige hele gjengen. Så jeg beklager, folkens. Leseferdighetene mine ikke de beste. Jeg har nok både lest, tolket og konkludert feil. Sånn som når hun jenta i aggresjonssaken sier «Aldri sett noen vært så truende og sinna i IRL før», så har jeg garantert tolket det feil. Denne meldingen betyr egentlig at han var koselig og snill. Og så det den andre da, hvor hun skriver «Å, han spurte om og om igjen om jeg kunne bli med han hjem og overnatte». Det var egentlig bare ment som tull og tøys, og det hun egentlig mener her at han mente det som en hyggelig invitasjon, altså vennskapelig, sånn at hun ikke måtte sove på gata. Det samme har nok skjedd da jeg leste meldingene fra den gale jenta og Spillexpo, fordi når hun skriver «Så kommer Dennis bort og bare «Oi, oi, skal dere pule? Jeg har kondomer». Så har jeg tolket det feil. Det veldig tydelig her. Det jo åpenbart at Dennis egentlig bare mener at beskyttet sex, det viktig, ta vare på hverandre. På en sånn storebror-måte. I VU-saken også så har jeg tydelig misforstått. Når hun skriver «Nei, det virket som at han mente det», ja, så mener hun egentlig at han åpenbart kødda da. Og når hun skriver «Vi skjønte i hvert fall ikke køddinga», så mener hun egentlig «Vi skjønte køddinga». Og når hun skriver «Han sa det liksom flere ganger mens vi snakket, jævlig kvant egentlig», så mener hun egentlig at han sa det bare en gang, sånn som han forklarer i videoen, på en veldig hyggelig måte egentlig. Så jeg beklager, folkens, jeg hadde ikke noe holdepunkt å gå etter. Og selv om Dennis tydelig har sagt det her i en video. Ingen som tror at disse samtalene Benjamin har hatt med disse jentene forfalska. Det hva de synser om og de konklusjonene Benjamin tar. Så virker det høyst sannsynlig at alt fabrikert. Så Dennis, du har virkelig klart å sende et signal her, altså. Selv om dommen inneholder fatale feil som gjør at den helt verdiløs, sånn som anklager om ting som aldri har blitt sagt, skrivefeil av navn, ignorering av det faktum at en tredjedel av innholdet handlet om Orkla-saken. Men selvfølgelig, Dennis har jo fått fullt medhold, så det må jo bety at han har rett. Og ja, jeg vet at noen av dere vil at jeg skal understreke det. Fordi, ja, det slik at når man benytter seg av anonyme kilder, så man pliktig til å holde dem anonyme.
Hvis ikke, kan man måtte betale enorme erstatninger for brudd på det såkalte kildevernet. Og ja, det slik at jeg ikke hadde muligheten til å føre noen advokat mot Norges fremste ekspert på medierett, men det kan jo umulig ha noen innvirkning på rettssakens utfall. Likevel ønsker selvfølgelig Dennis at jeg går ut med navnet på alle kildene mine, og tro meg, jeg har virkelig lyst selv. Samtidig så må jeg respektere at de ønsker å holde seg utenfor drama, og ikke minst unna juridiske konsekvenser. Men nå som jeg har fått halvert erstatningsbeløpet, og alle pengene går til advokaten til Dennis, så han selvfølgelig dritsoltig. Og derfor ønsker han at jeg skal gjøre det, for å gå på en enda større smell, med flere søksmål for brudd på kildevernet. Og helt ærlig, tror dere virkelig at en person som går rundt og brøler om at han er Norges største YouTuber, fornøyd med en oppreisning på 7000 kroner? Dere skal få lov til å tenke dere frem til det helt selv. Og Dennis, hvis du lurer på hvordan den der 100-kroner-planen min kommer til å fungere, så skal jeg ta og demonstrere det for deg de neste månedene. Og så skal vi betale, ikke sant, når det ikke ser så sketchy ut. Fordi, helt ærlig, jeg trodde faktisk at jeg kom til å bli idømt i hvert fall 200.000 i saksomkostninger, pluss 130.000 i oppreisning. Men nå som det beløpet redusert til 140.000 kroner, og alle pengene går til Jon Bessel, så betaler jeg med glede. Jeg skjønner, det her ikke akkurat den smarteste gutten, det her. Det å bli anklaget, eller bli anmeldt da, for den saks skyld, for voldtekt, jo noe som ødelegger for folk sånn fullstendig. Day 2. Det har så nemlig slik at det har gått noen rykter om en YouTuber som heter og de ryktene skal ha det til at en voldtektsmann. Det klippet jeg nettopp viste dere et klipp som Dennis bruker i videoen sin. Ikke bare prøver han å fremstille meg som en hykler, men han ender opp med å forsvare en voldtektsmann. Han har innrømmet at han har gjort det, og samtaleloggen hvor han innrømmer det ligger ute på nett. Men det å kåle han ut for det, når han var en av de mest innflytelsesrike folka i YouTube Norge, må jo være helt feil, fordi det går jo utover de rundt han. Ja, den logikken liker jeg, vet du hva? Vi skulle tatt hensyn til Breivik også, fordi tenk så synd det på foreldrene hans. Og så kan det jo kanskje være viktig da å bare nevne at den snutten Dennis har klippet ut av kontekst her, handler om hvordan det fælt at folk blir anklaget for ting de ikke har gjort. Og det derfor videoen heter Lyve om voldtekt. Og på slutten av videoen sin bruker Dennis et screenshot fra en samtale jeg har hatt med Murderox eller Markus Sandnes, hvor jeg kaller 50% av Facebook-gruppa mi for retards. Og jeg må vel egentlig bare starte med å si beklag. No shit da, selvfølgelig de retards. Du klar over at flere av dem på TG 2017 valgte å gå bort til Truls og rope jævla pedo og kaste kondomer på han, mens noen andre valgte å spille av Pedobear theme song på høyttaleranlegget sitt, selv om de visste at de kom til å bli kastet ut? Ja, 50% av følgerne mine kun med meg, fordi de ønsker å se verden brenne. Og jeg føler at følgebasen min en kjempegod representasjon av meg selv, fordi, ok, greit, den ene delen ønsker liksom rettferdighet og at ting skal være rett, mens den andre delen vil egentlig bare se hvor jævlig ting kan bli. Men, altså, det burde jo også sies da, at i den samtalen her, hvis man ikke tar den ut av kontekst da, så sitter jo faktisk Murderox og forteller om hvor jævlig barnefansen hans og hvor oppgitt han blir når små barn kommer bort og forteller at de ser på videoen hans. Altså, jeg beklager altså, men det her bare trøsting fra min side, fordi jeg synes synd på gutten. Så jeg vet at mange av dere sikkert tenker nå at den eneste måten Dennis klarer å argumentere på å ta ting fullstendig ut av kontekst. Og jeg skjønner at jo mer overbevist man blir i første omgang, jo mer forrådt føler man seg når man gjennomskuer det. Men det viktig at dere husker, folkens. Tappe hadde ikke noe holdepunkt i at Dennis en tøysegutt. Mest sannsynlig så var han sikkert ikke seksuelt tiltrukket av mindreårige jenter engang, noe som han sverget på i retten. Handicap-a-ku! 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 Og jeg melka kua flere ganger, faktisk. Og jeg dro for sikkert. Så jeg tenker da, siden jeg en sånn der fattig pakkis som tigger etter penger fra fansen min, så skal vi ta og droppe helt nytt merch i dag. I dag så kan du få tak i enten en genser eller en t-skjorte med bilde av en ku på som sier melk meg, slik at Dennis skjønner når du klar for melking. Uansett alder, uansett kjønn. Dennis kan melke deg. Anja.